Programmet presenteres av Hei og velkommen til Melhus kommune. Jeg heter for Hans Petter Jøynkvam og er leder for næringsforeningen i Trondheimsregion avdeling Melhus. I denne utgaven av Fantastiske Trøndelag så skal jeg få lov til å ta dere med på en omvisning i kommunen vår. Da er vi klar for en samtale med Jim André Stene fra Trøndelag Sankeri. Hei Jim! Nei, men god dag! Villbonde titulerer du deg som. Ja. Hva er en villbonde? Selvutnevnt titel. Vi har jo mange vanlige bonder i Norge. Men vi og jeg jobber jo da i utmark og ikke innmark. Vi høster jo ville ting fra skog og eng og fjell og overalt. Og så leverer vi jo det da videre til restauranter rundt omkring i Norge, som bruker de råvarene og kanskje ønsker mer lokale smaker, nære smaker og mindre importerte smaker. Det nordiske kjøkkenet er jo til dels preget av fra Noma og Danmark, der de er litt vant til å bruke en del ville ting, som vi på en måte da ønsker å være med og dra videre oppover. For her er jo ikke råvarer som har vært tilgjengelige for de kjøkkenene her tidligere. De har jo prøvd å funne litt selv, de mangler kanskje litt kompetanse. Men nå ønsker vi å gjøre de råvarene her tilgjengelige til alle kjøkkenene i Norge. Og så slår det meg jo når du snakker nå, Jim, at de råvarene som du snakker om, da, som finnes i naturen allerede, om ikke du sanker dem, så blir det jo fort gjort at de blir bare stående. Bærekraftselementet i det her er jo helt fantastisk. Og det er ganske enormt egentlig. For at det som du sier, de råvarene som vokser ut her, og mange tenker kanskje at det er bare blåbær og tyttebær og kantarella. Ja. Men det er så vanvittig mye mer. De fleste trærne du ser produserer mat på en eller annen måte. Det meste du ser av grønt er det en del spiselig i alle typer terreng. Ja. Så det største matsvinnet vi har i Norge er utvilsomt i alle den utmarka vi har, som er 97% av landarealet. Mangel av sanking er faktisk det største utfordringen egentlig. Ja, for det er råvarer som uansett bare råtner hvert år hvis det ikke blir plukket. Det vokser inn perfekte jorda som er meningen for akkurat de plantene eller de vekstene som er her. Som gir akkurat de smakene de er ment at de skal ha. Ja. Og jeg er så heldig da, som slipper ut og så og ordner og styrer. Og har en så sammensveiset produsent som på en måte tar seg av alt det der. Så kan jeg bare gå ut og gjøre sluttjobben. Ja, det er jo fantastisk. Jeg elsker jo den historien der, selvfølgelig. Men fortell oss litt mer om hvordan produksjonsuka di er. Fordi råvarene er jo der. Du er avhengig av et marked og det skal selges. Hvordan henger det her sammen? Alle restaurantene må jo da si fra innen søndagene hver uke hvilke type ting de vil ha fra naturen. Hvilke mengder og hva det skal være. Ja. Og da har vi jo totalt har vi et utvalg på rundt 300 forskjellige varelinjer i vill natur, der de egentlig kan bare shoppe. Ja. Og da når søndagskvelden er der, da, så får jeg en totalliste på alt vi skal ha inn. Og da begynner jeg på en måte kaoset, som jeg kaller det. Der vi fordeler oppgaver. Hvem fær i fjæra, hvem skal på fjellet, hvem skal i myra. Når er det regn, når er det oppholds, når er det fjære, når er det flo. Og alle de faktorene som er viktige i tillegg. Og da har vi 3 dager da, på å få inn alle de vekstene. Men hvordan jobber du med restaurantene da, i forhold til, må de læres opp, eller er det dem som forespør de mest utfordrende råvarene? Her er snakk om en toveis kommunikasjon og en relasjon med kokkene. For de spør meg litt hvilke smaker i naturen er som kan fungere til det og det, eller som minner om det og det. Og da kommer jeg med forskjellige forslag basert på smaksbildet. Der de sier at vi skal ha en fiskerett med det, vi trenger noe syre. Hvilken planter, hvilke urter kan vi bruke i stedet for sitron for eksempel. Og da gir jeg dem en del alternativer. Men det går også andre veien at jeg lærer masse av dem. Hvordan de bruker de forskjellige råvarene og hvordan de kan brukes mer på en moderne måte. Ja. Hva kan vi erstatte sitronen med da? Det er en lang liste. Vi kan bruke gjøksyre, vi kan bruke engsyre og vi kan til og med bruke de hvite rognebærene som vi har her. Såpass, ja. Som er som en sitron i et lite bær. Ja.
uten bitterhet. Fantastisk. Det. Og det her leser du deg til, eller smaker du og prøver, eller hva, hvordan finner du ut av det? Jeg leser veldig, veldig mye. Ja. Boken min er veldig ensporet, lite romaner, veldig mye plante- og soppbøker. Ja. Og det der jeg bruker mye vinter nå, og da fyrer jeg opp godt i ovn og leser og setter meg inn og videreutdanner meg. For det tror jeg er den viktigste funksjonen vi har, at vi hele tiden øker kunnskapen vår på det vi holder på med. Mm. Men hva ellers gjør du på vinteren? Du går ut fullstendig, gjør du det? Nei, jeg er generelt ikke typen til å klare det 100% heller. men vi sanker også en del på vinteren. Ja. Du har jo kvitkrull som vi har bort på her. Mm-hmm. Den går an å ta i mildværsperioden. Ja. Kjempefine å fritere og bruke som noen crispy tilbehør til kokkene. Mm. Tang og tare er jo også noe som er fint å ta på vinteren, selv om det er litt kaldt å være villbonde i 20 minus i januar ute i sjøen. Så er det en del av gamet det også. Grønne einebær, og, ja, så det finnes ting å plukke også på vinteren. Avslutningsvis, av de 300 varelinjene som du har, Jim André, hva er den særeste råvaren som du tilbyr? Jeg tror kanskje en av de særeste råvarene må være tangloppa. Og tangloppa er jo en veldig uutnyttet ressurs som ikke brukes her i Norge. Mm. Men jeg er veldig opptatt av smaker. Ja. Og tangloppene er jo ikke giftig, og de smaker som milde reker. Så hvorfor i all verden skal vi ikke ha dem som en råvare? Og det jeg liker å gjøre med dem, det er å ha dem i maisena og la dem bare rulle seg rundt selv. Mm-hmm. Og så ha dem i frityren i cirka 10 sekunder. Okay. Og så strø opp litt rannesalt, og da har man jo fantastiske gode havkrutonger til på. Så friterte tanglopper på en sjøsalat, ja. Det funker kjempegodt. Nettopp, ja. Så du bruker dem som en sånn crispy topping rett og slett på salaten? Rett og slett. Oh, yes. Ja, det var veldig inspirerende. Mm. Da gjenstår det vel egentlig bare for meg å si takk for praten, og jeg skal jo hjem og lage meg en deilig sjøsalat selvfølgelig. Veldig bra. Melhus kommune ligger like sør for Trondheim og utgjør den sjette største kommunen i Trøndelag basert på folketall. Og vi har for lengst passert 17 000 innbyggere. Melhus kommune er en av de største landbrukskommunene i Trøndelag, med et aktivt jord- og skogbruk. Hele 10,6% av arealet i Melhus kommune er dyrka mark, og det er fordelt på korn, potet og grønnsaker. De rike naturressursene i kommunen har i århundre gitt grunnlag for bosetting og næringsaktivitet. Og arkeologiske utgravinger og gjenstandsfunn viser at det har vært bosetting helt tilbake til steinalderen, spesielt mye aktivitet under bronse- og jernalder. Melhus er også kjent for sin rike saga-historie, der mektige bondehøvdinger som Einar Tambarskjelve fikk rikspolitisk makt og innflytelse, og derav betegnelsen sagabygda, og det er Einar Tambarskjelve som pryder kommunevåpnet. Kommunen har i dag et rikt kultur- og idrettsmiljø, med blant annet folkehøyskolen Trøndertun, som er kjent for sin rockelinje langt utenfor kommunens og landets grenser. Melhus er også kjent for sine mange idrettshøvdinger, som til sammen er hentet hjem flere titals OL- og VM-medaljer. Vi er opptatt av å vise fram en kommune som satser på utnyttet potensial, enten det er gründere, reiseliv eller utnyttelse av de fantastiske ressursene som landbruket i kommunen innehar. Vi er i vekst, og vi tar sats for at veksten skal skyte fart fremover. Vi ønsker ikke bare ny bosetting, vi ønsker også ny næring. Økt lokal sysselsetting. Velkommen når de neste kapitlene i Melhus sin historie skal skrives. Da har vi vært så heldige å få besøk av daglig leder i Norgeshuskjeden, en stor nasjonalt dekkende boligkjede, Dag Runar Båtvik. Velkommen. Takk skal du ha. Trivelig å se deg. Ja. Norgeshus, fortell litt om historien bak selskapet. Ja, vi ble jo etablert her på Melhus for nesten 35 år siden. Mm. I et lite kontor som banken nå faktisk driver riv, så det var starten. Mm. Min far som startet det, så jeg var på en måte født inn i det her. Begynte som et lite tegnekontor med noen få ansatte, og har på en måte da hatt en eventyrlig reise selvfølgelig her i Melhus, og blitt til det vi er i dag. Da.
ja, ikke sant, hovedkontor her på Melhus. Ja. Hvordan det da? Hvordan det å få tak i den kompetansen man trenger? Og det klart, hovedkontoret en kompetansebedrift, der vi har mange arkitekter og ingeniører. Mange på merkevarer innenfor økonomi, altså det, på en måte, det folk med relativt lang utdanning her. Mm. Og da har vi jo så heldig da, og har Universitetsbyen Trondheim i nærheten. Mm. Så har vi hentet mye kompetanse egentlig fra miljøet der. Og så har man fått de her ansatte og har en stor organisasjon her. Hvordan jobber dere spesielt med arbeidsmiljø? Ja, det er en av de tingene en måte, som vi ønsker å fremheve litt da. Mm. Vi har en måte, alltid hatt fokus på det med et godt arbeidsmiljø. Mm. Liksom fra starten av noen få, så var det jo var vi veldig tett og veldig enkelt. Da visste vi på en måte alt om alle. Ja. Nå har vi blitt større. Mm. Altid liksom hadde fokus på det her, og ble med da, i undersøkelsen Great Place to Work. Ja. Bare hovedkontoret først da, i 2012. Mm. Ble sertifisert kjapt, og kom på lista egentlig, av topp 10 i Norge da, andre året. Mm. Og da var jeg liksom så storkjeftet som meg, sånn at sånn da tar vi med oss alle forandringer nå i hele Norge. Så nå vi 1650, som da svarer på undersøkelsen, og svarer på hvordan det å være da, ansatt i Norges hus. Mm. Jeg må fortelle, ta frem min her litt da, bare for å vise. Jeg var litt stolt av den her da. Dette er jo noe vi hentet noe nylig. Rett og slett en utmerkelse hvis du kommer på lista i Norge. Så er du også måtte, kvalifisert for å være med i Europa. Yeah. Så vi konkurrerer jo i bedrifter over 500 ansatte. Mm. Og i den kategorien da, så er det jo 3000 bedrifter i Europa som måtte, er kvalifisert. Yes. Ja. Så av de 3000 bedriftene så klarte vi å komme på en femteplass nå nettopp. Og det synes vi også er veldig stas. Prisen er veldig herlig, sånn, ja. Men det er klart det er for meg som leder da, å vite på en måte, at det jobbes aktivt med å skape et godt arbeidsmiljø, det er superviktig. Ja. Og det blir en god følelse. Ja, det må jeg si. Ja. Gratulerer med det. Ja. Salg av hus. Ja. Hvordan foregår det i disse dager da? Nei, altså, det skjer jo endringer selvfølgelig. Ja. Vi har jo akkurat nå lansert en ny husbok. Ja. Det er bok nummer, må tenke meg kjapt om, det er bok nummer 18, tror jeg, i yes. historien. Det er en inspirasjonsbok, ja. Det, og der står det jo bakpå at det er det du vil ha. Mm. Så det betyr måte, at du henter inspirasjon her, og så måte, får du da, rett og slett tilpasset din familie, din økonomi, din tomt, som du vil ha det. Yes. Helt fantastisk og utrolig inspirerende, spesielt i forhold til hvordan dere tar vare på de ansatte. Tusen hjertelig takk for praten. Bare hyggelig. Melhus er en av 8 kommuner i Trondheimsregionen som til sammen utgjør en felles bo- og arbeidsmarked. Dette innebærer at mye av arbeidet med næringsutvikling skjer i samhandling mellom de her 8 kommunene. Trondheim er selvfølgelig størst og legger mye av grunnlaget for utviklingen i nabokommunene. Og for Melhus en del så har dette, sammen med bygging av nye veier og utvidet tilbud for buss og tog, ført til en stor vekst de siste årene. Både på befolkningstall og ikke minst arbeidsplasser. Totalt så har vi ca. 3100 private arbeidsplasser her i kommunen, og veksten de siste 6 årene har vært over 25%, med over 100 flere arbeidsplasser hvert eneste år. Som for bedriftene ellers i Trøndelag, så er den store utfordringen for bedriftene i Melhus tilgang på nok og kvalifisert arbeidskraft. Lokalt i næringsforeningen så jobber vi mye med denne utfordringen, og vi har et veldig godt samarbeid med skolene på alle nivåer, helt fra grunnskolen og opp til videregående. For å opprettholde og ikke minst videreutvikle attraktiviteten til Melhus, så er det viktig for næringslivet at det jobbes aktivt med å sikre nye areal både for boligbygging og ikke minst næringsetableringer. Og dette er et spennende arbeid hvor vi i næringsforeningen jobber tett med kommunen. Så med dette så gjenstår det bare for meg å takke for at du har sett på nok et program av Fantastiske Trøndelag.